Daniel Lange er gjest. Hashtag 21 Super Mario Galaxy. Hallo! Velkommen tilbake til en ny episode med Daniel Lange for Alachu på YouTube. Og i dag spiller vi mer Galaxy. Oi. Så vi skal bare begynne, som alltid. Så må man sette på stroppen og stramme den godt rundt håndleddet for at man ikke skal få ulykker. I dag så er det en litt spesiell dag, for i dag så har faktisk Håvard har bursdag. Så gratulerer med dagen, Håvard, hvis du ser på dette. Gratulerer veldig mye med dagen. Og han har bursdag i dag, på en sin søndag. Og det er sånn det skal være. Uansett, så gratulerer med dagen, gratulerer med dagen. Gratulerer, kjære Håvard! Gratulerer med dagen! Oh yes. Alright, så vi spiller med Super Galaxy, og vi går inn i Mario. Fordi han liker det sånn. Ja, han gjør ikke det. Jeg vet ikke hva han liker. But it is something. Uansett, vi har åpnet for nye galakser. Men jeg tenkte vi skulle bare gjøre oss ferdig med noen av de forrige som vi ikke fikk gjort oss ferdig med. Skal vi prøve å få til to stjerner i dag også? Som alltid. Skal vi se. Så hva er det jeg mangler her, Montro? Jeg mangler den, da. På bøyebasegrasen. Så vi får se hva vi finner. Så får vi prøve. Skal vi se. Flytende skip, flytende tårn, flytende et eller annet. Et eller annet som flyter. Sorry. Dere hørte ikke den. Og vi vet nøyaktig hvordan vi skal få det her til å reise og få en oppreisning ved at vi basically må gi de noe å skyte på. Så hvis du bare følger til meg og ikke gjør det der, det var teit. Helt annet der. Nei, men... Nei, ja! Jeg vet ikke helt hva som skjedde det, men noe skjedde. Jeg tror kanskje det eksploderte før det faktisk nådde fram. Sånn som jeg ble fortalt i går også. Men da, jeg er litt usikker på hva som skjedde her. Men det får bare være. Skal vi se. Kan du svømme fortere, Mario? Nå kan du svømme fortere. Sånn! Der, vet du. Mario er faktisk supersterk på tanke på at han kan rett og slett bare enkelt, hva skal jeg si? Bevege seg, altså hoppe opp fra vannet liksom. Hva slags menneske er det som klarer å hoppe opp fra vannet? Ingen menneske har kraft nok til å gjøre det, med mindre de har en slags, jeg vet ikke. Et eller annet utstyr, jetpack, I don't know, something. Men det vet vi, Mario er supermenneskelig, og det har vi fulgt ut for en god stund siden. Oi, nei, ikke fall ned. De var litt farlige. Og det er de også. Lube hadde klart å cheat meg over dit. Kanskje. Nei! Yes! Okay. Fordi hvis vi tar og faller ned, så klarer vi oss veldig bra. Jeg mistet jo hvor kameraet var. Jeg bare, her er det hvor kamera. Vi skal prøve på ny! For det er det eneste vi får ikke gjort noe mer enn å prøve på ny. Tror jeg. Men ja, Håvard er... Nei! Håvard er bursdag i dag, så alle sammen må sikkert gratulere med deg til han. Ja, det hadde vært gøy. Jeg tror han setter pris på deg. Nei! At jeg klarer å gjøre samme feil på ny, hva er det? Ja, nei, men de går sånn som... Nei, hva er det du gjør, Mario? Det ser ut som dagens episode bare ble Daniel feiler rundt og klarer ikke noen ting. Jeg er ikke sånn det skal være. Kom an, opp. Opp. Sånn, ja. Der, ja. Nå! Ligger vi med det. Av vakt. Du har fått noe. Nå, så traff den meg. God! Sånn, jeg er flinke, Men da tror jeg faktisk jeg må ta den pengen her også, for nå har jeg veldig lite liv. Men ja, jeg beklager, jeg er ikke sånn supergir av deg. Jeg er litt småforskjøla. Litt mot i halsen, altså, videre.
så det ikke så gøy. Hva det jeg skal med de da? Jeg ikke helt sikker på hva jeg skal med disse blå... Nei, så faller jeg ned! Jesus. Det der kunne gått gærne. Heldigvis gjør det ikke det, men det der gikk også gærne. Nei! Hva det jeg driver på med? Åh, ikke dø nå! Ta det helt med ro, bare få tak i de grønne. Og så går vi ut her, for her er det noe stjernebiter. Det er alltid koselig å samle på. Hva er det der? Ok. Åh, jeg kan samle opp sånne der ting med denne. Og så kan jeg komme opp og skru en, og så kan jeg skru ned skruen. Fordi da begynner ting å bevege på seg. Og det gjør jo situasjonen min 10 ganger dette. Nått. Men, ok. Se der! Perfekt! Nå, nei, ikke egentlig. Men det var fint, fordi han var en, han var en uviten sjel. Han visste ikke bedre. Skal vi se! Kan jeg? Nei, ja, jeg kan kanskje klare å skille opp hit. Nei, det kan jeg ikke. Okay. Jeg kan prøve på ny. Daniel prøver ting han egentlig ikke kan. Æsj, det gikk ikke så veldig bra. Daniel beviste for alle sammen at han ikke klarer ting han egentlig ikke kan. Så Daniel må ikke prøve på det igjen. Kan jeg bruke deg for å komme meg opp der, ja? Okay. Kom deg opp da! Åh, sånn, tusen takk. Og så, nei, æsj, æsj, filleren. Sånn! Skal vi se. Åja, ok, så bare fortsetter jeg rundt med her, så går det dit, og så blir dit, og så blir blablabla. Så blir det så bra! Åh! Skal vi se. Men det kan jo hende at det er flere sånne blåa som gjemmer seg på plasser da, som for eksempel der, den vil jeg ha tak i. For så vidt, da hadde det vært koselig. I'm just saying, it would be nice. Jeg mangler én. Hvor er den ene da? Er den også rundt her en plass? Da er det bare jeg som ikke klarer å tenke. Men det vet vi jo fra før at jeg ikke klarer. Jeg vet ikke hvor jeg skal være til nå. Det er en prøve ting han ikke kan, Super Mario Galaxy. Ok, den siste var faktisk der, ja. Great job, Daniel! Come on, you can do it! Fight it, fight the power! Woo! Okay! I believe we have some sort of radar problem here. Oh! So... Den ble splittet i to! Ah, ok, nice, nice. Da fikk vi en stjerne. Tror jeg vi skal ha tid til å finne en stjerne til. Jeg håper i hvert fall det. Nei, den er sur. Ok, den er good. Galaxy kan bli... Yes. Galaxy ferdig. Vi lager og fortsetter. Sånn. Og da kan vi gå på den nye plassen som vi åpnet. Og så ser vi hva slags type galakser som er tilgjengelige for alt. Det er i soverommet til Rosalina, så vi må gå til soverommet. Skal vi se! Velkommen til soverommet! Fintlig basis! Oppdaget! Vi oppdager masse energitopper! Hva er det de gjør her? Føler meg veldig... Alt er litt sånn... Nei, nei! Vi kan åpne den, og så kan vi åpne det... Vi kan også gå rett til Bowser. Men dere må jo ha noe å se frem til. Så det kan ikke bare være du som går rett til Bowser med en gang. Skal vi se. Nå lar dere... Hva skal jeg si?
Den kan jeg ikke samle. Vi går på Gusty Garden Galaxy. Hva blir det av Gusty? Jeg vet ikke noe oversettelse på Gusty. Eller en hagegalaxy i hvert fall. Hagegalaxy! Kaniner i vinden! Hva må vi gjøre med disse kaninene? Skal vi fange deg igjen? Det det du prøver å si til meg. Jeg tror vi skal være litt sånn der jeg fanger til. Hva skal vi fange de? Hallo, hva kan du si til meg? Med flytende fluff så kan du riste kontrolleren for å fly høyere, men bare opp til tre ganger. Jeg tror vi skal fly i hvert fall. Woho! Men nøyaktig mer enn det. Jeg er ikke helt sikker. Jeg merker at sensoren er litt sånn... Hallo? Er du ikke helt med meg, eller? Åh, se så fint det var! Nå ble det så bra! Og alle sammen måtte ha litt sånn der vindtunnel. Jeg vet ikke helt hva jeg driver på med. Men det gjør jeg aldri, og det er ikke noe lurt. Du gir meg for noen penger, men jeg tror vi skal egentlig bare komme oss videre. Ok. Jeg er litt sånn forvirret, men samtidig så er det en veldig kul bane, da. Hva er det du tar over meg? Kom her, skyt! Kom her, skyt! Nei, ok, ikke skyt. Jeg er ikke så veldig smart. Kan jeg humpe på deg sånn at du hopper opp? Nei, det kan jeg ikke. Kom her. Hallo! Stop this! Stop doing this! Stop doing... What did you do? Stop escaping. What was that? Stab it! Everywhere! Han døde, og så kom det masse stjernebiter ut av han! Jeg ser det som en halvdonut, jeg vet ikke, eller... Kan jeg få noe av å ta... Oi, ok. Ok. Jo, det er sånn der! Wow! Vet dere hva? Jeg tror faktisk jeg må bare la det ligge. Jeg får komme meg videre til denne her, til en senere anledning. For jeg må avslutte det nå. Men da blir det en senere dag, og i dag så feiler jeg veldig, veldig mye. Veldig, veldig mye rundt. Men det går fint. Klese vanskelig. Hvis du prøver, og hvis du blir mistet, prøv å gå på den andre siden av planeten. Men ja, jeg må egentlig bare si at hvis du likte videoen, legg igjen en tommel, og abonner gjerne på kanalen til Lacho. Sjekk ut meg og min egen kanal, Daniel Lager Plays, hvis du ikke har gjort det til nå. Utom det, så må jeg bare si... Legg igjen en tommel hvis du likte videoen, og tusen hjertelig takk for å se på. Det er Daniel for... Daniel Lange for Lacho på YouTube. Vi snakkes. Snakkes, jeg har ikke tid til å leke med deg nå. Vi må komme oss videre. Oi, shit.